Yo, velkommen til Smart Input podcasten av meg, Markus og Mo. Dette en business podcast. Husk å følge oss på de sosiale kanalene, og ikke minst like og subscribe. Enjoy. Ok, folkens, velkommen til episode 24. I dag har vi med oss Norges eiendomskonge, som har over 50 millioner i eiendomsverdier. Jeg har i hvert fall notatboka mi her, for jeg skal ta notater, og Markus har mobilen sin her. Bare skrive ned mye i dag, altså. Ja, bare skrive ned, folkens. Ta fram alle notatbøker. Velkommen, Morten. Takk for det. Vi pleier vanligvis å kjøre en sånn introdusere deg selv. Jeg tror mange av følgerne våre allerede kjenner til deg, men ta en rask intro før vi hopper videre. Ja, nei, jeg kan jo også nevne med en gang at vi har jo lån på disse eiendommene nå. Ikke 50 mil egenkapital. Så vi får se om et år hva de har vært, ja. Hvis markedet krasjer. Men akkurat nå så er det greit. Ja, nei, Morten, ja. Egentlig utdannet sivilingeniør. Jobbet litt i Nordsjøen, som ingeniør der. Jobbet litt på kontor, drev med idrett i en del år, på landslag i orientering til USA. Og så har jeg på en måte hatt litt sånn konkurranseinstinkt gjennom oppveksten. Og så investerte jeg alle pengene mine sommeren 2019 i en bolig. Og det var litt sånn ingeniør-approach da. Begynte å regne litt på forskjellige typ investeringer, og så likte jeg eiendom, og jeg likte den avkastningen du fikk hvis du fikk en god eiendom, og du hadde gira investeringen. Nå har renten litt lavere enn akkurat nå, men jeg synes fortsatt det en hyggelig bransje å være investert i. Så det har jeg egentlig tatt av da. Da ble på en måte idrett min nye, nei, men eiendom ble min nye toppidrett. Jeg har gått litt sånn, nørda litt på det da. Det er ikke bare sånn du gjør frem til klokka fire på dagen, du bruker kanskje ettermiddagen på det da. Og så begynte jeg etter to år, tror jeg, cirka, å skrive litt om de sosiale medier, for jeg så det at hvis du bare snakker om dette her med de nærmeste rundt deg som du kjente før du begynte med eiendom, så blir de fort lei å høre om det. Ja, ikke sant? Så du må på en måte utvide nettverket da. Og det er ikke så veldig lett i gamle dager i hvert fall, men nå har vi jo alle mulige sosiale medier da. Så begynte jeg å dele på Twitter. Jeg likte det på en måte, den plattformen da, bare skrive tanker og mening og tekst, og den på en måte begynte å generere flere og flere følgere. Så begynte jo en del aviser og podcast å snappe opp, og så var det en sånn selvforsterkende effekt da, ikke sant? Og så har jeg begynt å poste litt litt videokontent på TikTok, lagt ut litt på Instagram, tenker å legge ut litt mer på YouTube kanskje og Snapchat. Du har jo de samme contentet, så du kan jo bare dytte ut overalt. Og blitt kjent med veldig mye interessante, kule folk da. Vi snakket jo, vi møtte jo dere for en par måneder siden, snakket litt med eiendom, og det hadde jeg ikke gjort hvis ikke jeg begynte å snakke om det her. Og ja, så nå har jeg startet et par nye selskaper med folk jeg blir kjent med. Eiendomsselskap er foreløpig bare mitt. Men jeg har litt sånn programvare startups, tech startups med noen, og så har jeg noe education greier med noen andre. Så det er på en måte, den planen min er liksom i ferd med å materialisere seg, som er så for meg da. Det at man kan ta en sånn posisjon da, inn i en eiendom, som en som har i hvert fall litt peiling på hva man driver med. Ja. For å se om jeg går konkurs, da har man tatt for mye risiko eller ikke, men jeg tror jeg har litt planer da, for å klare meg ganske greit da, kanskje til og med å bruke disse tiderne her da, med litt høyere rente og kanskje litt kjøpsmuligheter, plukke opp litt gode deals. Så det er, ja. Det er sånn kort fortalt da. Så nå er det noe det med eiendom. Jeg har dette her education-selskapet, jeg prøver å lære opp, ja, sånne som meg da, bare for fire år siden. Og så har jeg en sånn tech-greie da, hvor du kan enkelt analysere nykjøp da. Så at du har en link for eksempel på Finn da, på en eiendom du ønsker å kjøpe, kan du bare kopiere den, lime inn, og så henter vi mye data. Og så dytter vi ut en sånn PDF da, som kan ta med til banken. Mm. Så det er gratis. Education-greier koster en del, men så det er på en måte for folk som er gira og, altså, du skal ikke være i tvil da, hvis du blir med på den. Så vi prøver å ha litt kvalitet på de. Ja, så tanken videre er bare fortsette å prate med eiendom, bli kjent med folk. Kanskje man skal, det er mye mulighet til eiendom, kanskje du skal gjøre noe som heter sånn wholesaling, hvor du finner gode deals, du selger det videre til andre. Kanskje man skal hente noe kapital i fremtiden fra investorer. Det er mye muligheter da. Mm. Eiendom er litt sånn, du kan gjøre mye ut av det. Mm. Så ja, tanken bare å ha det kult liksom, gjøre kule ting som skaper verdi for alle. Ja, spennende. Mange, mange baller i luften, software, education, eiendom, TikTok, Twitter. Ja, det ble ganske mye nå.
Og det er sånn, jeg er litt optimist, tidsoptimist. Og så bommer jeg selvfølgelig alltid på hvor lang tid ting tar. Men da har du på en måte bestemt det, da bare står du i det. Så jeg vet at du lurer deg selv for å komme i gang. Og når du kommer i gang, så gjennomfører du. Ja. Og det som litt kult jo, når du først får en seier, jeg vil jo kalle det du har fått i nå, i hvert fall på eiendomssiden som en seier, du blir den go-to-karen innenfor eiendom. Folk kommer til oss for netthandel. Og når man samler, så finner man ut at fellestrekket her business og tjener penger. Så man får mange, mange nye venner kun gjennom det. Ja. Så, som du sa i sted, så at det blir på en måte din nye idrett å drive med det her. Ja, ja. Det kjenner jeg meg enig i. Det blir kult å... Man trodde når jeg spilte fotball før, og så slutter man det, og så tenker man, så når finner man fotballen på nytt, liksom, et annet sted? Og man gjør det. Så det kult. Og det jo... du må ha litt konkurrensinstinkt, du må være litt sånn syk i huet, eller bare litt sånn nerd, eller autist, eller hva du kaller det. For hvis du skal liksom bruke et par timer om dagen på det her, så nytter du ikke det når det andre som bare sitter og bruker hele dagen på det. Så jeg tror det det som krever så da. I hvert fall hvis du skal ha så mange baller i lufta, på en måte, få det greit til. Så da må du like det. Så jeg synes synd på folk som på en måte ikke synes egentlig det er så kult, men som skal drive med det. Da har de, det er det andre som sitter hele dagen med det. Ikke sant. Ja. Du pratet raskt om at du var ingeniør tidligere. Hvordan vil du si det har hjulpet deg? Og hvordan var egentlig hele den prosessen med å studere, skole, bli ingeniør? Ja, nei, det jo seit. Det seit. Det jo... det var jo sånn... jeg følte det var den vanlige malen da. Og det var greit nok, for jeg hadde på en måte ikke så mye annet som var så mye bedre alternativ. Og så er det jo gratis å ta utdanning i Norge, men du betaler om i 5 år da, av livet ditt, og du får litt studielån, så det jo en høy kostnad, men... Jeg tror ikke jeg var helt moden nok. Dere er jo, altså dere begynte jo mye før meg, og hadde, jeg vet ikke om de hadde lang plan da, men i hvert fall dere hadde noe dere virkelig gikk inn i da. Så jeg var litt opptatt med idrett nå da, så det passet greit inn. Så det jo klart, man lærer jo mye fra et studie, men om det er verdt 5 år, det litt vanskelig å si, men du blir veldig analytisk da. God metall, og du sitter med ganske heavy matematikk og fysikk og sånn på Gløshaugen i Trondheim. Så jeg har nok med meg mye nytte der da. Så det er på en måte ikke waste, men ja, det er på en måte utsette inntjeningen i 5 år, det er vanskelig å si. Kanskje ikke jeg hadde gjort det på nytt da. Jobbet du lenge som ingeniør? Ja, jeg jobbet ikke faststilling. Jeg hadde noen sommerjobber i flere år da. Så jeg begynte som konsulent da, satt i Molde og tegnet litt 3D-tegninger og litt sånn installasjoner for plattformer i Nordsjøen. Da satt jeg og jobbet på en måte med sånn plugging av gamle brønner i Nordsjøen, som er på en måte decommissioned, som skal permanent stenges da, og gjøre det mer effektivt. Og så fikk jeg litt kursing gjennom studieåret, gjennom jobben. Så dro jeg på litt forskjellige plattformer da, løs litt forskjellige ting. Det var heisingen som knakk, skulle på en måte bytte deler på den, og så var det ja, litt sånn ulike jobber i oljebransjen da. Så det har vært en ganske kul sted å ende opp det også da. Men når du på en måte ser at du kan styre din egen hverdag, og du kan sitte med den hele profitten. Da får du en helt annen drive, ass, på jobben. Yeah. Yeah, sånn, jeg tenkte det samme, skulle man måtte jobbe i oljebransjen, starte et selskap der, men jeg følte det at veien til å starte et selskap der var ganske lang da. Du dekker nok, og du kan ikke kjøpe en eiendom og begynne der, og liksom, ja. Jeg så de som gjorde det i oljebransjen da, De var kanskje 35, 40, 45, kanskje enda eldre, ikke sant? Det var en veldig lang vei å gå, før du hadde nettverkkompetansen og sånn da. Eiendom, så er det bare å legge et bud på en god eiendom, og pusse den opp eller gjøre noe lurt, og så er det å kjøpe ny igjen, og så går du til banken. Så det er sånn, så lenge du er flink, så er det ingen begrensninger der da. Ja. Jeg føler mange tror at veien er lenger. Ja. De lager en lengre vei. Ja. Det er egentlig bare å hoppe ut i det og by. Ja, ja. Og det er sånn som det da, det er sånn, i noen bransjer, så er det kanskje, så er tid en faktor som kan hindre det. Så jeg prøver å ha en sånn investeringsfilosofi hvor tid ikke er en faktor, hvor du må ikke vente til lån blir nedbetalt, du må ikke vente til du får mye inntekter. Kanskje du umiddelbart bare må gjøre et par lure grep da, og få realisert en verdi veldig fort, sånn at du tar på en måte tid helt ut av denne ligningen. For det er veldig kjedelig hvis du bare sitter og venter på ting. Det er bedre om du selv kan gjøre noe sånn umiddelbart, noe grep da. Ja, jeg tror mange har den
oppfatningen av eiendom, at det er et veldig slow game. Ja. Det første jeg tenker er sånn, du kjøper et hus, 30 års nedbetaling, ja. Så bare sitter og venter og venter og venter. Men man forstår jo etter hvert, da, som vi sikkert går litt inn på senere, at det er helt annerledes enn å bare kjøpe og sitte og vente. Ja. Ja, så reisen gikk videre fra, ok, ingeniør, ikke helt for meg. Hvordan havner du i eiendom? Hvordan skalerer du opp? Ja, nei, planen var jo på en måte ikke fra start at dette skal man leve av, i hvert fall ikke på så kort tid da. Så kjøper du det første huset, og så får du pusset opp og leid ut, og så ser du, ok, det her er kanskje en halv ingeniørlønn. Det er fett liksom, kan gå ned i 15-årsstilling, eller tjene litt mer, eller reise litt mer. Kjøper du andre hus, ok, det her. Nå er det en ingeniørlønn da. Det er sammenlignet på en måte det opp mot en vanlig jobb da. Og så forstod jeg det at hvis leieinntekten er god nok, og du i tillegg tilfører verdi, så har du tilfredsstill på en måte de to eneste kravene som banken stiller, det at du kan betjene lånet, og at du har en egenkapital. Så da ble egentlig alle kjøpene mine sånn springbrettet videre. Og da skjønner du, ok, da må vi se et objekt hvor det er mulig med dette her. Da må vi ha god leieinntekt. Da må du kunne... Ja, for eksempel kjøpe en eiendom off-market av ditt rimelig den faktisk er verdt, eller du kan bruke seg et loft, eller du kan pusse opp et bra litt rimelig, og du betaler håndverkeren. Og så baller det på seg. Så det, ja, det gikk jo ganske fort. Og så var det jo, ja, så du fylte på en måte opp privat da. Du kan bare ha 4 boliger der, og så må du bli tvunget over i selskap. Og så ser du at renta er litt høyere på selskap, litt med skatt, men det er litt sånn løsere regler da. Litt, de har litt mer, du kan på en måte låne litt mer penger og gjøre litt mer der da. Og så fikk jeg på et par gode deals der, og så kjøper du mer og mer, og så bytter du bank noen ganger hvis det går litt for sakte, hvis du ikke er helt, hvis ikke det er like sporty som det da. Og så går det på en måte litt sånn slag i slag, uten å tenke så mye på det. Det er litt sånn, veien blir til mens man går, så er det sånn selvforklarende hva som blir det neste steget underveis, uten at du egentlig har en sånn veldig lang plan da, du må bare gjøre lure ting da. Når kjøpte første bolig? Ja, sommeren i 2019. Og når kom andre? Det var ikke lenge, det var bare 3 måneder senere. For da hadde jeg pusset opp, jeg hadde leid ut, jeg kunne på en måte overraske banken, de ble imponert, og fikk du så god verdi, og fikk du så god leieinntekt. Og det er litt av kluet da, for det, hvis det første kjøpet var et dårlig, så kunne jeg ikke vise til de tallene, og da hadde det stoppet opp. Men da måtte jeg kanskje vente et halvt år, eller kanskje 2 år, for da måtte du gått inn med så mye cash på nytt hver gang. Så det å gjøre god kjøp, da, det er jo det viktigste for å kunne skalere. For det, hvis du har masse penger, så kan du bare pøse inn på nykjøp, men så går du tom, og så funker ikke en businessplan lenger. Så det å liksom ha på en måte kapital som ditt konkurransefortrinn, det funker ikke veldig lenge. Du må, det er fint å ha det også, i tillegg til god kjøp. For jeg kunne jo bare kjøpt kontrakt på nye leiligheter på Barcode, så leide ut, men det er en veldig enkel deal. Det vil veldig mange også gjøre. Så du må på en måte skalere. Og dette her er jo viktig å ta med seg, for det, hvis du har litt ambisjoner om å skalere porteføljen, så må du lære disse ferdighetene allerede fra du er ganske liten, for å kunne få det til når du har en stor portefølje. Så jeg tror det er veldig sunt å gå gjennom denne startfasen da, hvor du lærer å snu på hver krone, og du vet hva en rødlegger koster, du vet hvor mye det koster å pusse et bad, og du er ikke lurt når du skal pusse opp 50 leiligheter i et nytt bygg. Da tar du med deg på en måte denne know-howen da. Så jeg tror det er sånn, kanskje du begynner med, si at du er veldig heldig, du arver penger, du selger et selskap eller sånn, så sitter du med 20 millioner og skal kjøpe eiendommer. Så kan du kanskje komme raskere til mål enn han som begynner med null. Men han som begynner med null tar med seg ferdigheter gjennom den seie startfasen. Så det tar litt lengre tid å ta han igjen, men han tar han kanskje igjen på sikt da. For han husker hvordan det var å være helt fra scratch. Ja. Og så bruker han det senere. Han har jo sett, han har fokusert på detaljene. Ja. Vi snakket med en som sa retail is detail. Ja. Og det er mest sannsynlig eiendom også. Ja, ja. At fokus på detaljene, og det er fordel å ha lite, jeg tror det er fordel å ha lite penger i starten, fordi at du må finne ut av, du må snu hver eneste krone. Du må finne ut at det loftet der, det kan pusses opp og leies ut, eller whatever. Ja. Så tar du med deg det, på en måte, du tar med den mindseten da, inn i de store dealsene. Så du ser jo på en måte på de som har mest eiendom nå da, det er vel Ivar Tollefsen, tror jeg. Han er jo litt press nå da, han har litt mye lån.
Så vi får se hvordan det går der da. Men han er jo, han var vel, jeg tror han jobbet som DJ eller noe sånt. Jeg vet ikke om han hadde utdanning og sånn, og liksom, han begynte jo fra scratch selv da, flipp leiligheter og sånn i Oslo. Så han hadde ikke arvet noe, og han har vel 153 000 leiligheter nå. Og så han har kanskje bit litt over nå. Det jo, han jo et stort eiendomskjøp, han portefølje fra en svensk mann. Så vi får se hvordan han klarer seg. Men i hvert fall, ikke sant, det ikke nødvendigvis de som har arvet et eiendomsimperium som størst nå. Du har sånn som han, og så har du Petter Stordalen, så har du Edgar Haugen som har min eiendom, ikke sant? Det jo folk som begynte å være scratch, basically. Så det, kan, det ikke nødvendigvis de som har arvet porteføljer, som på en måte, de har kanskje ikke denne forvaltningsteften da, til å skalere videre da. Ja. Nei, vi kjenner oss veldig igjen i akkurat det med at vi har jo også hatt det vanskelig hele tiden, alltid. Nei, retail har jo vært brutalt de siste årene, og du, hvis du ser på de store aktørene, så blør de igjennom penger. Mm. Jeg tror det kan være fordi at de kanskje ikke har hatt det øyet fra starten, og de bare har hatt så mye kapital at det har gått greit med tre for mange der, og en feil investering der. Men du hadde da ingen mentor når du begynte. Du måtte finne ut av prisene på pusse opp selv, rørlegge selv. Ja, jeg ville si at jeg hadde veldig mange mentorer. For det, jeg hadde Google, jeg hadde YouTube, jeg hadde podcaster. Grant Cardone. Grant Cardone. Han jo litt i egen stil da. Men han veldig god på å hente penger og raise capital. Og det en egen ferdighet det også. Men nej så hade jag ju meglarna I byn. Jag kunde ringa dit, jag kunde se vad folk hade lagt ut eiendomar sina för på leje. Så och så hade jag ju ett par sån folk som lite ute I nätverket som jag hade ett par telefon till I år men jag kunde inte mas för mycket på det. Så det allra mesta kom igenom egen research då. Och det tror jag lite nyckeln här också då att du gör din egen erfarenheter och du har på något knaggar och hänger kunskapen på. Visst du inte kan någonting och så läser du en bok. Så klarer du på en måte ikke å bruke den kunnskapen nødvendigvis like bra. Så det kanskje bedre når du ikke kunne noen ting, men det beste nok å gjøre litt research, og så måtte møte problemene, og så lærer du jo 10 ganger raskere når det faktisk problem du skal løse, og så husker du mye lenger da. Og så kan du kanskje slå opp, eller søke opp, eller sånn underveis når du løser problemene, men det å finne ut ting på veien da, tror jeg, altså det greit å ikke gå skikkelig på snø da, at du liksom blir skikkelig wiped. Men det å faktisk løse problemer selv da, ikke bare sitte sånn og forberede seg til evig tid. Det kaster seg litt ut I det da. Mm. Ja, det verste som kan skje at man feiler. Ja, jeg tror man lærer veldig mye av å feile. Ja. For det vondt, men kan du bare sjekke at den rød? Den rød, ikke sant? Ok, jeg fikk litt sånn tvangstank. Hvor var vi nå? Jeg var på at du hadde YouTube og Google og internett og de lokale folka som mentorer. Ja, ja. Men, og Twitter da, vet du. Den Twitter bra I Norge. Det et veldig miljø på en hos Twitter. Det noe helt annet enn sånn YouTube, for da ser du på en video. Og så du sånn passiv med Twitter, kan alle delta og diskutere. Og de svarer overraskende ofte I kommentarfeltene på Twitteren. Så det anbefaler jeg. TikTok litt sånn... Det et par greier på TikTok... YouTube, par kanskje, men på Twitter det mange kontoer I Norge som flinke da. Så det vil jeg absolutt begynne med. Men kanskje en liten shoutout til mitt eget akademi. Ja. Der også vi en liten god gjeng da, som kjøper mye eiendommer. Men da skal du liksom, ja, da skal du satse på eiendom da, hvis du blir med der. Og så, ja, bare for å komme inn I mindseten, så det jo sånn at jeg reached på deg, bare skjønner at du kan ikke jobbe deg etter økonomisk frihet, ikke sant? Du må ha eierskap I selskaper eller aksjer eller eiendommer eller ting og tang da. Du må bare forstå at du kan ikke bytte bort timer mot lønn. Da kommer du ikke noe vei. Mm. Ikke for alltid I hvert fall, du må inn I eiendom til slutt. Ja, ja, ja. Eller noe annet lukrativt da. Men eiendom fint da. Du kan ta på det. Det gir en leintekt, det stiger I verdi. Det bra for skattemessig. Du kan puste opp og sånt. Så. Mm. Banken elsker vel det også. Så. Ja, du kan ikke stikke av min eiendom. Ikke sant? Hvis du ikke betaler regningen din så tar de det bare tvangseller det så det jo på en måte eiendom egentlig et produkt for bankene det jo laget for bankene det jo derfor de gir lån til det så de som på en måte bestemt at eiendom det de vil som har lav rente jeg tror ikke det noe annet som har det kanskje noe sånn statsobligasjoner eller noe sånt utdanning selvfølgelig utdanning det jo skulle gjerne hatt åpent marked på utdanning ja, ja det var kult Ja, vi jobber faktisk, vi prøver å se om vi kan få til en sånn søknad hos lånekassa nå. Mm. Men jeg vet ikke hvor lett det. Det kanskje mer happy på å utdanne arbeidere
enn entreprenører, ja. Jeg tenker. For du hadde ikke noen sånn alternativ til sivilingeniør. Du ville kanskje bli det, men hvis du hadde ville blitt eiendomsutvikler eller jobb innenfor eiendom, da, bli megler, er det liksom det? Ja, altså, megling er liksom heller ikke helt, treffer ikke helt på, en måte, på kjernen av det å utvikle eiendom. Så jeg tror kanskje ingeniør er noe av det beste du kunne tatt, for du blir veldig god på tall, og du på en måte, ikke så mye følelser, du på en måte tenker bare... Personelt. Ja, ja. Så veldig fin tyngde å ha i bånd. Du har noen sånn entreprenørskole og sånn, men jeg vet ikke helt... Jeg gikk der. Ja, du gjorde det, ja? Ja. Hvordan var det? Jeg har pratet mye om det, men det går ikke, det går for sakte. Det er for lite action. Det er for mye prat. Så det er jo, det er litt som du sa i sted, at du kan jo lære å lære, men du må jo gjøre. Du kan ikke sitte 3 år og vente på å gjøre et kjøp. Men kan ikke du fortelle oss litt om ulike typer måter å jobbe innenfor eiendom? Du har jo de som flipper, har leie, hva er det? Ja. Eiendom, ja, det er veldig stort, og det er mye kult du kan gjøre. Sånn, det jeg gjør da, det er jo ganske enkelt. Jeg kjøper eiendommer, vil eie de. Eier de veldig lenge, sitter på de 50 år, skal jeg kunne. Så da kjøper en eiendom, skal helst øke verdien, og skal ha en god inntekt. Du har jo mange som flipper. Det er kanskje mer aktuelt for de som har litt lite egenkapital, vil på en måte bygge opp kapitalen sin da. Og da, jeg flipper på en måte jeg også da, men i stedet for å selge når det har økt verdien, så refinansierer jeg og kjøper mer. Sånn du sa på en måte. Så da, for meg så må det være både en flip og en god utleie-case. Hvis du bare skal flippe, så trenger du ikke være en god utleie-case. Da må det bare være noe som Ola Nordmann er villig til å betale en del for. Da. Så du kan flippe. Du kan for eksempel framleie. Du leier en leilighet eller et hus eller noe sånt på en rimelig leie. Og så kan du enten langtidsleie den på en høyere leie eller Airbnb-en. Da kan du jo, på en måte, det er jo ingen kapitalkostnad ved det. Så jeg kjenner jo flere som har flere leiligheter da. Da får du på en måte ikke de der gode effektene av at den stiger i verdi da, at du får inflasjon på lån og på en måte de skattemessige fordelene da, så det får du ikke, men det er en fin måte å begynne på da, kanskje ved siden av andre ting. Du kan jo for eksempel si at det er ikke så veldig vanlig i Norge da, men i USA så har du det du kaller for wholesaling, hvor du finner en veldig god deal og så får du en kontrakt på den. Okay? Du sier at du selger, gi meg 2 uker, 4 uker, skal finne en selger til deg. Og så kan du selge den videre da, kanskje med en høyere pris. Det kan du gjøre, hvis du er god på å finne deals, kanskje du har kapital. Kanskje du kan finne dealen til en selger, og så tar du et par prosent eierskap i selgerkjøpet, og så blir det samarbeidspartnere. Hvis du ikke vil selge den videre, det kan du gjøre. Sett opp en deal, sånn du finner kanskje eiendommen, du administrerer det, du tar utleien, han er kanskje, han har ikke annet penger, men har ikke tid eller kompetanse. Så kan du jo structure en deal. Hva kalles det? Wholesaling? Wholesaling på engelsk. Ja. Altså videre så har det kanskje på norsk. Det har ikke et sånn eget ord i Norge. Jeg vet ikke om noen som gjør det, men det er hvorfor ikke liksom. Sånn, det er mange som har penger uten å finne gode deals. Jeg har fått beskjed mange ganger, liksom, kan du finne deal til meg? Så jeg har vurdert det, om jeg skal gjøre det. Og det er sånn du kan gjøre når det er plattformer, og folk vet at du finner gode deals. Du kan liksom stole på det. Ja. Og så har du en typ sånn checklist i hodet ditt for hva som er bra og... Ja. Ja, ja. Hvis de bare, de har pengene. Ja, det er pengene. Og da, jeg tror det er veldig vanskelig for nye folk å hoppe inn i eiendom uten noe kunnskap, fordi nummer en, det er store tall, så det er skummelt, men jeg tipper i hodet ditt, så er det bare veldig sånn, du bare sjekker noen pang, ikke sant? Du driter i om det er 100 eller 15 mil. Ja. Sånn, eneste er bare, har jeg nok egenkapital, og så Er det en god deal? Ja. Hva på en måte, hvordan er marked i området? Hva kan du ta i leie her? Er det folk som flytter der? Er det noen store bedrifter som skal lede opp der? Liksom, hva gikk nabohusene for? Er det mange annonser ute akkurat nå? Kanskje det er helt få? Kanskje det er en kamp om liksom et hull i markedet? Sånn, så det tar ikke så veldig lang tid for meg å gå gjennom liksom, den sjekklista her. Men for en som ikke har peiling, så tar det kanskje dagesvis, så kanskje han til og med kommer til feil konklusjon. Så det er noe jeg har tenkt på. Det kan du tjene penger på. Du kan selvfølgelig være megler. For bolig så må du jo ha utdanning innen det. Men hvis du skal være næringsmegler, så er det vel ingen regler på det, som jeg vet. Så da kan hvem som helst gå og selge og kjøpe. For da selger du jo typisk aksjene i et selskap, for da er jo selskapet i eiendommen. Og det er jo ikke noen regler på å kjøpe og selge aksjer, så du kan bare være flink på det. Kanskje du kan ta en god due diligence, at du vet hva du skal se etter. Så han er en samarbeidspartner med nå da, innen den programvarestartupen. Han driver med det i tillegg da.
Så det er interessant. Kanskje du kan, ja, hva mer kan man gjøre? Kanskje du kan være en som skal få lån til folk. Kanskje du er en som er flink på å sette opp på en måte, eiendommen og forklare hvorfor dette er en god deal, og så kan du sende det videre til en bank, ta en cut for det. Kanskje du kan lage en sånn plan på hvordan du burde pusse opp. Kanskje du kan fikse et håndverk og team, og så tar du en pris på en måte for å gjøre hele jobben, og så setter du sammen de som skal gjøre det, og så får du en pris. Si at du er på en måte sjef for oppussingen, så finner du en elektriker, rørlegger, sånne ting, så gir det deg en pris, og så får kanskje du 20% profit på å gjøre jobben, og så har du en måte underleverandører som har låst prisene sine, så fjerner du mye risiko. Det er bare å bli kreativ da. Og så det beste er jo på en måte plassere deg selv i denne verdiskjeden da, og kanskje at du får en cut av verdien, for det er ganske store tall jeg snakker om. At du er liksom, du biter deg fast i revenue, eller i denne verdiskjeden, ja. På en eller annen måte. Ja, for jeg tror det mange måter å tjene penger når man flipper eller selger en eiendom eller den prosessen der. Mm. Hvor, hva mener du er best? Liksom, hvilke av disse tingene har du nevnt? Mener du er best? Jeg mener det er best å eie eiendommen over tid. Det er jo sånn, første halvår i år da, så steg boligprisen 12% i mitt marked. Og så har du en portefølje på cirka 50 millioner da. Så er jo det, ikke sant, det er kanskje 6 millioner. Og leieinntekten er jo, ja, hvor mye er det da? Litt over 4. Så på det halvåret så har jeg tjent 4 ganger så mye på prisveksten som på selve leieinntekten. Så jeg tror det er vanskelig å komme utenom den der bare det var eksponert for boligmarkedet over tid. Sånn, men det å komme dit da kan være litt seit da, av kapitalen. Jeg har jo på en måte, jeg har jo snudd den krona veldig mange ganger da. Den startkapitalen er kanskje nesten 10 ganger avkastning, altså 1000% avkastning da, på de 4 årene. Men det å på en måte komme i gang da, for momentum i eiendom, kan være litt seit da. Og spesielt privat, litt vanskelig låneregler der. Du kan få avvikskvoter hvis du er god for å argumentere for det, har god caser på en måte. Hva kan du det? Avvikskvote. Du kan låne mer enn på en måte grenser på 5 ganger inntekt. Okay. Eller at du kan gå under kravet til en kapital. Litt vanskelig å få den som investor utleier, mest forbeholdt for eksempel hvis du kommer i skilsmisse eller du mister jobben og sånn da. Mm. Men det gir det til eiendomsinvestorer også. Bare, de sier det ikke så høyt, kanskje. Ja. Ville du, hvis du skulle ha startet på nytt, hadde du gått den samme veien du har gått nå? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg hadde nok gjort det samme. Hvis jeg hadde solgt min eiendom i dag, så hadde jeg sikkert kjøpt de tilbake igjen i morgen. Ja. Ikke sant? Okay. Og det er litt sånn det valget du tar hver dag, da. Vil du få steg i de? Hvis ikke du selger de, så vil du kjøpe de tilbake, tenker jeg. Du har noe, du realiserer en gevinst, en skattemessig gevinst, og det er litt transaksjonskostnader, og megler og dokumentavgift og sånn. Så det er på en måte ikke, det er ikke som en aksje. Men jeg er veldig glad i porteføljen min sånn som han ser ut i dag. Kanskje jeg skal vippe ut noen av de eiendommene som har steget mye verdi som ikke gir like mye mening lenger, for å putte inn i noe bedre attraktivt. Spesielt noe som renta er litt høy, kanskje greit å sitte på litt med krigskasse og cash da, ikke bare eiendommer. Men ja, jeg liker porteføljen min, og jeg er litt råd på markedet sånn. Om man skal fortsette i samme nisja, i samme byen til evig tid, det er jo litt usikkert. Kanskje man skal begynne å diversifisere seg i litt andre typer eiendommer eller andre byer. Men det er noe med det å fortsette med det du er flink på da, og kjenner. Så hvis det skulle begynt med liksom utleie av båter i Oslofjorden, så er kanskje ikke det det mest fornuftige. Det er kanskje ikke en diversifisering for dere. Det vil ta opp risikoen ved å gjøre noe helt nytt. Ja. Altså, ja. Apropos risiko, sånn. Når man starter så føler man alt er risiko. Du starter en nettbutikk, så er det risiko å kjøpe 4 glass som du skal selge. Ja. Det du før synes var risiko, eller hvis du ser tilbake på det, synes du fortsatt det var risiko? Nei. Nei. Det er jo veldig subjektivt. Risiko er jo subjektivt. Det er liksom en av de mest aha-tingene jeg har hørt i år, er at risiko er subjektivt. Så ja. Hvis noe for meg er en stor risiko, men for deg så er det ingen risiko, ja. Så kommer du til å knuse meg. Ja. Tenk hvis vi bytter stolen da. Jeg skulle ta opp porteføljen deres, eller altså nettbutikken, det jeg tok over min eiendomsportefølje. Har ikke gått så bra, tror jeg. Men nettbutikken er den samme, og porteføljen min er den samme. Det er bare de forskjellige folkene som sitter i stolene. Mm. Så du vil si at kunnskapen er det som, er, ja. Som skaper risikoen? Ja, eller fravær av kunnskap skaper risiko. Og Morten for 4 år siden
måten for to år siden er forskjellig risiko, måten i dag er en annen risiko. Og jeg satt jo der i første budrunden da, og liksom var dritsvett, og liksom sånn, hva gjør jeg nå? I dag så jeg jo med de tallene der, så var det plankekjøring. Jeg hadde så mye å gå på margin, jeg kunne halvere leieinntekten, jeg kunne gå ned i null liksom. Mm. Men på den tiden så hadde jeg kanskje ikke alle de sikkerhetsmekanismene, hvis ting blir noe galt, hvis enten stiger, markedet faller, så det sitter det på i dag da. Så jeg vil jo si at risikoen er lavere nå, selv om renten er dobbelt så høy. For jeg har tenkt gjennom ting, banken har litt historikk, du vet hva du gjør. Så ja, det er som med alle andre ting, det er subjektivt. Og ja, eiendom det kan jo gå galt, det høres jo veldig enkelt ut. Men det er mange som tapper penger på eiendom nå. Spesielt nå, med høy rente. Og vi snakker om det i stedet med det Equinor-bygget her borte. Litt sånn hvilke mekanismer som kan gjøre at en eiendomsinvestering går bra eller dårlig. Så hvis du, hvis markedet stiger, du går i pluss på leieinntekten, er det jo måtte, kjempegod stemning. Og så er renta høy, og så faller markedet, så kan det fort gå veldig galt. Så du opererer jo med en sånn gira investering her, på godt og vondt. Og man tenker jo at markedet skal bare opp i Norge på eiendom. Men vi får se. Ja. Ja, du nevnte jo også refinansiering. Du kan refinansiere, så du kan jo kjøpe mer eiendom uten å ta ut penger. Mm. Kan du fortelle litt om hvordan det funker? Ja, og det er litt av nøkkelen her da. For det, jeg har jo ikke evig penger, jeg har jo ikke så mye penger, jeg har verdiboligen som regel. Og det jeg har gjort hver gang jeg har kjøpt noe nytt da, det er det at jeg har økt verdien på det, jeg har pusset opp, jeg har skapt kanskje en høy leieinntekt, og så får jeg en meglere, så sier det at her har du vært flink, nå har han vært mer, og så går du til banken med det, og så er de enige, og så kjører de kanskje sin egen risikokalkyler på toppen av det, for å se om de er enige, og da trenger du ikke å komme med cash for å kjøpe med eiendommer hvis du har gode leieinntekter da, da kan du betjene et høyere lån da, og så tar du sikkerhet i den nye verdien du har skapt, så går du ut og handler mer da, så fullblån du kanskje det nye. Eller så kan du bare ta refinansiere eiendommen for cash, og så måtte du gjøre det samme da, men det blir jo i praksis det samme. Mm. Og det er jo, det høres jo enkelt ut, men det er jo mange ledd her hvor du kan gå galt. Kanskje du sier at du bydde for mye i budrunden, du kjøpte den for mer enn han verdt, og så pusser du opp, så kanskje øker du verdien til det du ga for den. Kanskje er du på null da. Kanskje du har tapt penger. Kanskje megleren ikke er enig i det du har gjort, så går du til andre megler, så de er heller ikke enige med deg. Kanskje du megleren er enig, men banken er ikke enig, de kjører sin egen kalkyler på det. Og så kan det være alle enige at det har økt verdi, men så har du bommet på leiemarkedet, og så får du ikke leid ut noe, og da tåler ikke du å belåne mer og skalere. Og det har skjedd for meg også. Noen ganger kanskje første megleren ikke var enig, så var de to andre enige. Noen ganger så var megleren enig, men så var ikke banken enig. Måtte bytte bank. Ikke sant? Sånn, så jeg har byttet bank 4 ganger. For det er ofte til banken pusher litt grenser for å få deg inn som kunde. Og så er du kunde, og så har de pant i boligen, og så har du økt verdien, men så sitter de for som en pant i boligen, så du på en måte har ikke gitt inn noe særlig mer da. Og det er alltid en sånn forhandling da, frem og tilbake. Og hvis de har fått noe uten at du fikk noe tilbake, så er det kanskje lettere å bytte bank igjen. Så jeg vil helst unngå det. Men hvis de på en måte blir for grådige, så mister de noen som kunde. Vi må på en måte gi og ta litt da, hele veien. Og hvis ikke du gir dem noe mer, sånn, så hvorfor skal de gi deg noe, hvis ikke du har noe å komme med? Jeg tror det er viktig for lytterne å skjønne at business i alle mulige formater er, det er partnere man jobber med. Mm. Om man finner seg gode partnere, ja, eller gode venner, er det dårlige venner, så må de byttes ut. Ja. Hvis ikke, så går ikke skuta videre. Ja, ja. Det er jo litt grotesk, sånn egentlig. Sånn, du bare, ja. Si du har jobbet med en bank i 6 år, da. Ja. Fuck off. Vi har liksom en neste mann inn, fordi at det skal vokse her. Ja, et fritt marked, åpen marked, hvis det er andre banker som er bedre. Så, og det er sånn, det er mange ting å forhandle om her også da. Noen tenker bare kun på renta, hvem gjør lavest rente, og så glemmer de kanskje litt sånn hvor mye sikkerhet de må stille i boligen, kanskje de glemmer litt sånn løpetid, eller hvor ofte du må refinansiere lånet. Så den ene banken er vurdert å jobbe med, de har du 2 år. Det betyr at hvis du får et fall i boligmarkedet, så har du på en måte ikke et lån lenger enn 2 år da, og hvis markedet faller 20%, og du hadde for eksempel 30% egenkapital før, så har du bare 10% egenkapital nå, og så kan de finne på å si at ja, men det er for lite, da vil vi ikke fortsette å ha lånet ditt. Hvis du ikke da finner en ny bank, så må de selge eiendommene dine.
Så den banken her nå har jo 10 år løpetid. Så det føles som 10 år, ja, det var i fjor jeg ble sammen med den banken. Så det er 9 år til jeg må reforhandle. Så det er mange ting du kan forhandle om da. Og alle de momentene her var ikke jeg klar over i starten var viktig. Så jeg skjønte litt mer underveis, og så har jeg kanskje fått litt lavere rente enn av bank nå. Men da må jeg, det er kanskje andre vilkår som er dårligere. Så du må forstå liksom de tingene her da, og det er ikke så veldig nøye når alt går bra. Alle er positive og happy. Men sånn, så surner du litt, og så begynner det å bli vanskelig. Mm. Så du posisjonerer riktig forkant. Det er vanskelig å gjøre det i ettertid, når det begynner å bli vanskelig. Ja. Når du skal ut og finne en ny bolig, hva er liksom de viktigste tingene du ser på? Det er nok... Hvordan er prosessen? Nå kjenner jeg mitt marked nå, så måtte markedet kjenne allerede. Med mindre jeg skal inn et nytt marked. Hva betyr å kjenne et marked? Ja, du vet hva en bolig er verdt. Du vet hva leietageren vil til å betale. Du vet liksom hvor butikkene, du vet hvor bussene går, du vet hvor folk skal på jobb eller studere. Du vet hvor folk har lyst til å bo, liksom. Mm. Du går inn på Hybel eller Finn.no og finner leieprisene. Du ser, er det veldig mye til leie? Er det lite til leie? Hvilke områder er på en måte dyre bare fordi de er fine, og hvilke områder får du mye bolig for pengene. Kanskje det er litt dårlig utsikt, eller kanskje hagen er litt mindre, men det, som regel så driter du det, hvis ikke du skal skille ut en tomt, eller gjøre noe sånn annen trampolin i hagen, eller noe sånt. Men det, så du må på en måte, du begynner der da. Og det er vanskelig å være ekspert i hele Oslo, for eksempel. Så du må gjerne finne en nisje, da, litt områder som er her å dominere der, i stedet for å prøve liksom overalt da. Og så er det jo selve eiendommen da, den spesifikke eiendommen. Jeg var kanskje ikke like nøye på det i starten, da ville jeg heller bare pusse opp, men jeg er kanskje mer opptatt av at selve kjøpet skal være godt, at jeg skal betale mindre en markedspris. Så den siste eiendommen jeg kjøpte, da ga jeg 4,5 millioner tror jeg, og allerede før jeg kjøpte den, så fikk jeg mail til å ta en titt og si at den var 4,9. Så jeg tjente 400 000 bare på et godt kjøp, og så pusset litt opp i tillegg, fikk jeg et par hundre tusen til på toppen der. Og det er jo sånn, det er bare, du skaper kapital bare ved å bruke en halvtime på due diligence, på kompetanse. Og så skal du jo, siden jeg ikke flipper da, siden jeg skal leie ut, så må det være et godt kjøp i tillegg til at det er et godt utleieobjekt da. Så der fikk jeg en yield på rundt 10% kanskje, altså... Hvis det koster en mil, så får du 100 000 i leie. Og det er cirka det du må ha, kanskje enda litt mer også nå, for å kunne skalere sånn uendelig da, og låne opp. På en måte bruke det som et sånt springbrett til kjøpeskommet etterpå. For det er aldri, målet mitt er aldri å kjøpe en eiendom, og så er happy. Jeg må jo tenke sånn, nå skal jeg kjøpe den, så skal jeg bruke den til å kjøpe den etterpå. Mm. For hvis ikke, hvis man venter med å betale ned lån, som vi sa i sted, så er 10 en faktor. Og det er jo ikke noe gøy. Det er kjedelig. Så da tenker jeg, ok, da må jeg gå og kjøpe en puss opp, og så bare bøm, videre til neste. Mm. Du jobber ikke utenfor der? Du... Nei, jeg er ikke noe ansatt eller noe sånt. Så det er jo, ja, det går ikke så veldig mye tid på, på en måte selskap, eiendomsselskapet på forvaltning og oppfølging. Det er veldig mye systemer og automatasjon og ja, kodlåser og protokoller som tar unna mye av det. Mye av tiden går egentlig på å utvikle nye kjøp og utvikle eiendommer, og selvfølgelig sånn programvaregreier og education, og, eller bare sitte her. Ikke sant? Så sånn det, det er mye sånn, og du må på en måte ha de systemene plass fra start for å kunne skalere senere. Det er mye mer heavy å skulle automatisere alt og optimalisere når du har 20 eiendommer for eksempel. Det er best om de kommer inn med en gang. For å si at du skal begynne å ansette, så må du kanskje ha dobbelt så mange ansatte, fordi du ikke har systemene. True. Så du må rigge det fra start da. Og det du skal på sikt. For da sparer du tid, og du sparer penger når du skal måtte, bytte vekk. Og din egen tid koster egentlig penger det også. Da. Mm. Ja. Ja, du bygger jo egentlig en sånn intern infrastruktur, sånn som vi har gjort i bedriftene vi driver, sånn at det hjelper ikke å få inn flere produkter, eller få inn flere folk, når vi ikke klarer å håndtere to personer. Mm. Vi må liksom fikse det, og så kan man få på en tredje, og så skyter vi litt, her er det noen problemer vi har. Ja. Fikse det før vi får på fjerde. Og så når du har den infrastrukturen, så er det jo, tenker jeg, det blir som bare flere og flere deler kan skjønnes på. Og da blir det mer robust da, som selskap, for det, hvis det på en måte, så du må bruke et halvt år på å lære på ansatte, fordi du ikke har systemer. Så det er på en måte den ansatte systemet, du har ikke et system.
da har de med leverage på dere, si at de blir syke, eller de finner en annen jobb, eller et eller annet da, så er det så mye mer tyngre hele tiden, hvis de får bare sånn enkelt, det gjør det, dette er i en måte systemet, her får det en mal, det er så mye sånn, det er så mye mer smidig, og lean, hele greia. Mm. Og det må du tenke på eiendommer nå, ikke sant? Husholdningsregler, innflyttingsprotokoll, annonsering, selve signeringsprosessen, oppfølging på leieinntekt, alt det her går veldig smooth da. Mm. Og veldig forutsigbart for de også da, de mye happy. Mm. Men du har gjort det alene hele veien? Du har ingen ansatte? Nei, ikke det. Har du tanker om å skalere opp teamet, eller går det fint enn så lenge? Nei, det går egentlig veldig greit. Jeg hadde nok ansatt nå hvis ikke renta er høyere. Det har nok utsatt litt, men det er ikke helt fornuftig å gjøre det nå. Det er ganske dyrt med ansatt i Norge. Og ja, en rente på liksom, kanskje en mil og så for et drøyt år siden, da, eller halvandet år siden, og nå er det over det dobbelte. Så kunne jeg hatt flere ansatte for, måte, for den samme kostnaden. Mm. Så jeg fikk jo den litt i fleisen, den der rentestigningen. Så jeg drøyer nok litt til. Eventuelt om de andre prosjektene blir så profitable at jeg tenker ikke okay, nå begynner min tid å bli en faktor da. Ja. Da på en måte dubler vi down på vekst og andre prosjekter også. Tenker vi at det skal på en måte skyttes inn i eiendomsselskapet. Men det går veldig greit, egentlig, å ta, gjøre alt alene. Mm. Ja, for du sier noe der at du på en måte bygger opp en business, eller hele businessfilosofien til mange er jo at de har en cashflow-business, mm. og så putter de cashflowen inn i assets, ja. Og så bare fortsetter det sånn. Når vi var i Capital Club, så var det en som heter Mark Moss, som veldig flink, og han jeg vet ikke hva, han jo en økonom eller hva han han veldig flink innenfor det, og han pratet jo med mange av de som drev, det var mange som drev krypto der, og så jo det greit nok i seg selv, men krypto, du får ikke jobbet med krypto, du får bare puttet pengene dine der, og så kanskje kjøpt, og så har du daytraders, og så taper jo 99% av alle traders penger, men han var veldig på det at, selv om du driver krypto, så må du ha noe som mater krypton, som mater investeringen dine, så du må ha en cashflow business, ja. Så han var veldig på det, og det har vel kanskje vært noe du, du har tenkt på også da. Ja, jeg har det. Og det sånn, når ting går bra gjennom, så kan det gå veldig bra. Renta er lav, prisveksten høy, så du tjener penger på masse ting. Du utvikler, du får egenkapital som bare tikker opp og oppover. Du har lav rente, så du bare får inn cash hele tiden. Og så når alt snur, så snur igjen alle disse her. Du kan selvfølgelig utvikle eiendommene dine. Den fungerer uansett da. Ja. Men det å ha andre inntektskilder, det gjør det mye lettere. Og jeg er litt glad for at jeg ikke hadde i starten, for da blir det veldig sånn, da må hver krone virkelig jobbe. Men jeg fikk på en måte den opplæringen, og så kan du kanskje plusse på andre prosjekter etterpå da. Men måtte, portefølgen sånn som man i dag da, det kun forvaltning av den statskapitalen. Det har ikke kommet noe særlig fra de andre. Vi har på en måte reinvestert det forløpig inn i de prosjektene igjen. Ja. Men altså, jo flere bein å stå på, jo bedre. Men jeg har litt råd på å gå all in på en ting da. Så ikke det ser seg før, eller gjør det du er flink på, så må du ta en vurdering da, på når du skal begynne å hente ut, eller sånn som det er tilfelle da, som har nettbutikk. Når skal vi reinvestere, og når skal vi på en måte hente ut nå? Det blir jo en vanskelig vurdering det der. Da vil jo jeg tror at du som snakket med Stian på podden hans om, skal du kjøpe Lambo eller bil? Ja. Og det veldig bra sagt, det sånn, ja, man kan gjøre det selv om man har penger til det, så det sånn, ikke at jeg har pengene til det, men skal man gjøre det, eller skal man investere et sted hvor en Lamboen blir til to Lamboer? Ja. Og det sånn, det veldig vanskelig, det dilemma, fordi man ser ofte liksom forbruksvarer, det er dårlig å bruke penger på det. Ja, ja. Man ser liksom hvor mange eiendommer det kan bli da, over 10 år. Ja. Hvis man dropper de der unødvendige kostnadene. Ja, det blir helt ødelagt. Det blir sånn reinvesteringsavhengig. Så man kan jo kanskje si at renta er lav da. Du har veldig høy cashflow hver måned. Kanskje du kan lease den eller noe sånt da. Og så kan du heller kjøpe den ut med et par år, så får du på en måte hele kapitalen til å jobbe for seg underveis da. Så kanskje mekker det til på den måten. Eller liksom for å kjøpe en penthouse på Barcode, kanskje leie den, og så la pengene jobbe. Så får du litt sånn av begge deler da. Så kan du rest på en måte kvitte med det hvis ting går helt ad undas. Ja. Kommer rast ut da, uten at du tar en tap da. Så det, sånn, nå da er det mange som har leased elbiler, og så har elbilerne tapt seg veldig verdi, og så slipper du å eksponere for det tapet. Og folk trodde det skulle stige, ikke sant? Du fikk moms på det og sånn da. Det viser at det var feil, de har tapt seg veldig verdi. Så på en måte, det betaler for friheten å slippe nedsida. Kan du kanskje oppnå ting litt tidligere.
Så jeg har tenkt litt på det, men vi får se. Det er liksom, nå må cashflowen være god gjennom den her høyrenteperioden da. Ja. Så. Og jeg synes også rekkefølgen du har gjort ting på er ganske riktig i forhold til hva vi har tenkt selv. Mm. Hvor du på en måte blir god innenfor eiendom, du blir undeniable, ja. Du har verdier, ikke sant, før du hopper på videre. Jeg tror mange gjør... Tar den rekkefølgen feil vei, ja. Hvor de på en måte hopper rett ut i det. Ja. Nå har jeg kjøpt en eiendom, og nå skal jeg lære alle hvordan man investerer i eiendom. Ja, ja. Ja, det er sånn, det er jo folk egentlig, de sånn, du kan ha så mange fancy ord du vil, og liksom, ha så fine dresser du bare vil. Mm. Men hvis de søker opp navnet ditt, og ikke ser noen eiendommer på deg i hele Norge, så er det vanskelig å liksom tenke at de har fått det nå, innen det. Sånn så... Samme med den undervisningen nå da, det er jo, ja, hvis jeg bare skulle stelle kurs, og så tjente penger på det, og så puttet det inn i eiendom, så har du ikke det vært gitt noen kredibilitet. Nei. Først viser at du kan skalere det skikkelig bra, så kan du heller, så blir folk veldig nysgjerrige da. Så folk har jo mast om denne undervisningen lenge nå. Mm. Jeg tenkte sånn, ja, liksom, kanskje vi skal tweete litt først, kanskje dele litt mer gratis ting, måtte bygge enda mer kredibilitet, kjøpe litt flere eiendommer, altså nå passer det å bruke tida på det da. Og det er sånn, ja, det er jo stille opp i avisartikler, snakke. Jeg tror alle skjønner det nå, at du, måten å scale sånne ting på er å først dele gratis. Ja. Du bygger plattform på den måten, du viser kredibilitet, så tenker du, ok, hvis jeg deler så mye gratis, liksom, tenk hvor bra det er det. Ja, betalt her. Ja, ja. Og ikke bare det, du får jo... Hvis jeg skulle lage en bok om netthandel. Ja. Jeg vet egentlig ikke hva folk lurer på. Nei. Jeg er nødt til å publisere på sosiale medier. Du ser litt hva folk måtte respondere på. Ja, fordi det jeg har slitt med kan være noe helt annet enn det en annen person har slitt med på, liksom, on the come up. Ja, ja. Så man er egentlig nødt... Det du gjør er at du spør markedet om hva de lurer på, og så svarer du på det gratis. Mm. Er det så? Twitter, dritbra, ikke sant? Jeg ser jo, jeg publiserer masse på Twitter, lange threads. Jeg ser hva som går viral, jeg ser hva folk er interessert i. Så alt som jeg deler på en måte i undervisningen, det er sånn, jeg har gått gjennom hele Twitteren med 4000 tweets. Jeg har sett hva liker folk, og så summerer jeg opp alt det. Og så tar jeg kanskje tillegg og tre ganger, fire ganger det da. Så tar jeg enda mer ting da, som jeg virkelig går i dybden på i tillegg. Så det er sånn, jeg tror det er måten å gjøre det på. Ja. Del, liksom, bare del alt, bygge plattformen, stille opp i sånne avisting, podcaster, alt mulig, og da har du på en måte allerede produsert mye, da kan du gjenbruke mye av det, så kan du systematisere det, gjøre det ordentlig, og liksom virkelig sette deg ned og forbedre det da. Så vi får se da. Det er jo flere som driver med det samme som meg, så vi får se om de... Om vi tar litt en markedsandel kanskje fra de neste året. Hva tror du er grunnen til at det er så mye engasjement rundt innleggene dine? TikTok, Twitter? Nei, det er jo eiendom. Ja. Så det er jo sånn... nordmann er jo født med ski på beina, og eiendom på en måte... jeg vet ikke hva som heter frame det, men sånn... Vi er vel det landet som har flest eiere av eiendom i verden, tipper det, og færre som leier. Så alle vet at eiendom er bra, eller de tror det i hvert fall. Og, hva mener du med det tror du? Nei, altså, si at du, det er liksom sammensatt da, men si at du heller hadde leid da, du skulle jobbe i Oslo, og så kommer det et jobbtilbud i London eller New York, som er mye bedre, og så blir du værende i Oslo fordi du har en bolig her. Ja, var det lurt? Eller kanskje du vil sette pengene i et eller annet fond eller en aksje, men så har du også kapitalen i eiendom, og så får du ikke blitt med på den reisen. Så om eiendom er bra eller dårlig, det er jo bra, men er det noe som er bedre? Det er bare det da. Ja. Så er det kanskje litt sånn, du blir jo litt, hvis du makser belåninger i en bolig som stiger i verdi, så blir du kanskje litt mer disiplinert da, på å faktisk betale de avdragene, du har ikke lyst til å miste huset ditt, og så har du kanskje ikke den samme disiplinen hvis jeg snakker om å putte penger i sparing da. Så det er mange elementer her da. Ok, kanskje du kan tjene mer på aksjer, men du har ikke puttet inn så mye. Ikke sant? Så sånn folk som har hatt, du må ta med alle de elementene her, denne psykologien og det også da. Men sånn som dere, dere kunne kjøpt leilighet til Oslo, dere leier, dere skal la kapitalen jobbe i selskapet.
Så jeg vil jo anbefale dere å putte pengene i investeringer i stedet for å kjøpe noe da, når det blir aktuelt. For å fortsette å være fri, ikke sant? Det er kjedelig å måtte bo i Oslo hele livet. Og når man unger da, ikke sant? Du vet jo ikke hva som skjer i livet om et par år. Ja, det jo da alt det kaoset med hvis du vil flytte fra leiligheten. Du er jo låst, og så må du hente megler, og huset må vurderes, og så får du ikke så mye som du egentlig ville ha hvis du skal selge det. Ja, ja. Altså, det mye obligations rundt det. Ja, ja. Det å eie et hus. Ja, eller kanskje han entreprenøren brukte feil plater på fasaden, og så det mer enn 5 år siden han bygde det, og som hele sammen betaler for en ny fasade, og så ryker det 1 million der. Ikke sant? Sånn, passa. Ja, ja, men... Det kan skje. Jeg kjenner flere som har måttet renovere fasader. Eller kanskje taket begynte å lekke ned leilighetene. Så hvis du skal ha en eiendom da, så vil jeg i hvert fall være sikker på at jeg skal ha den en del år. Går jo 2,5% i dokumentavgift. Megler kanskje 2,5% der også. Så måtte bare i det du kjøper en bolig, så har du tapt 5% av egenkapital. Og hvis du har 15% av egenkapital, så mister du 1/3 bare i det du kjøper den. Og så får du kanskje et prisfall opp, si 5 år, og si at du får litt høy rente i en periode, så har du mistet 66% av pengene dine, og så må du flytte, og så er du nesten wipet. Eller så bare blir du sittende med eieren, eller du blir værende i byen, kun for å ikke liksom tape penger da. Så sånn, det å kjøpe selv eiendom, du skal liksom tenke gjennom det. Og det er veldig greit hvis du går opp, og alt er bra, og du skal være i byen, og du vet at du skal bo der, og du vil ha stabilitet, kanskje noen familie og sånn, men eiendom er på en måte ikke noe sånn, det er ikke som å kjøpe brød på butikken, mindre du skal investere. Jeg vet ikke om du har før på den du nevnte, men at eiendom er for bankene. Ja. Må forklare litt om det. Ja, nei, de liker det. Altså, eiendom er jo bra på alle mulige måter for en bank. For det første så er det jo veldig omsettelig. Alle nordmenn kjøper eiendom. Ikke sant? Så alle er kjøper av det her. Hvis banken blir sittende med eiendommen, hvis ikke de kan betale lån eller noe sånt da, så kan de selge det enkelt. Og du kan ikke stikke av med det, du kan ikke stjele et hus. Nei, det er vanskelig i hvert fall. Ja. du har forsikring på det, hvis det brenner, så har du dekket det. Ikke sant? Det er veldig lett å verdsette. Du vet beliggenhet, du vet hvor mange kvadrat det er, du har kanskje en takstrapport som sier standen på det, du har bilder innvendig. Det er lett å se verdien, og alle bankene har jo et program som heter eiendomsverdi, som putter inn alle den dataen og gir banken en verdi. Så du har kanskje en verdivurdering som megler, men de sitter på sin egen data i tillegg, og kan på en måte se om du kanskje har fått en kompis og gir en verdivurdering som litt høy. Så har de egne tall også. Da kan bjellene begynne å ringe. Så det et perfekt produkt for banken. Liksom, det kunne ikke vært bedre. Og dermed blir det en god investering, for da går rentene ned, for det lav risiko på banken. Og derfor er det jo noe helt annet å gire opp aksjer, ikke sant? Det er høyere rente, man kanskje tvangsselle, det er en del av, du trenger ikke noe som tvangsselle bolig hvis du ikke har det i vilkårene i lånet. Så bankene har bestemt at det er en god investering, og da blir det en god investering. Det er litt sånn altså sånn, kanskje ikke det egentlig var det, men det har blitt det, for det er lett å gire seg opp på det. Og så må du bare spille med de reglene da, som du har fått, for det er det, og sånn, du må ikke gire deg opp. Du må ikke ha lån på en måte på en investering for at det skal gå bra. Men det er mye lettere hvis det går bra. Så, ja, det er kanskje en sånn kort oppsummert av hvorfor banken liker bolig. Mm. Og de tjener penger hver gang? Eller? Ja, banken tjener jo sinnssykt mye. De er jo, vi har jo fractional reserve banking. Altså sånn, er det 10 ganger de kan låne ut? Altså hvis banken har 1 million, så kan de låne ut 10. Så si at... Det er penger der også. Det er mye penger der. Så de gjør det samme som... Du gjør på en måte, si at banken enten låner penger eller har på en måte egen kapital da, si at de betaler 3% for sine penger, og så låner de ut på 4,5, og så har de en 10 ganger belåning på det, altså de låner 10 ganger mer enn det de har selv, så blir det fort veldig høye tall. Avkastning for de. Og det er ikke noe, det gjør ikke noe om de tjener penger, så lenge de jo tjener penger. Og sånn som nå som renta er veldig høy, så får de høyere avkastning på sin egen egenkapital. For det, hvis de på en måte hadde null egenkapital i banken,
Og så øker lånet på utlån og, eller innlån da, altså begge kostnaderne og inntektene, så tjener ikke noe mer, men fordi de har en kapital, så øker avkastningen og renta går opp, for da øker avkastningen på egenkapitalen din sin. Så de tjener mye penger når renta er høy. Så da får du jo sånn partier på venstre som sier at da bør vi regulere bankene. Nå vil de tjene mindre. Men ja, altså bank er, du må på en måte forstå litt bank da, for å forstå eiendom. Det er veldig linket sammen. Men kan du fortelle litt om ulike typer banker? For jeg hørte en si under Capital Club at når man kunne begynne å offre fremtiden seg for nåtidens pleasure, ja. Så du kjøper noe bra nå da, men du offrer da fremtidens timer og arbeidskraft, ja, ja, og penger, så ble verden ødelagt. Det var noe han sa. Så det er ikke alle som er så positive til banker, men kan du fortelle litt om sånne ulike typer banker man har? Små banker, store banker, ja, ja. Hva er fordeler og ulemper? Ja, ja. Ja, det finns ju i Norge tror jag vi har 400 banker. 400? Jag tror det. Som har på mode bevilling till att driva med bankverksamhet. Och det är ju också lika. Det är väldigt olika banker. Du har ju lokalsparbanker, du har ju nationalbanker, du har liksom DNB, du har ju sån ja sån Pareto, lite sån med sån riskovillig banker. Du har så sån hvis du får et nei i en bank da, så må du ikke tenke at du, nå fikk du et nei. Tenk nå, du spør deg hva måtte vi endre på. Få litt feedback da. Ja. Ikke sant? Sånn, jeg har fått mange nei, skjønner du. Ja, ja. Men sånn, du må ha litt sånn, liksom, usakelig selvtillit. Jeg tenkte når jeg fikk nei, da tenkte jeg bare at, liksom, ja, men han forstod ikke min deal, det er han som tar feil. Ja, det er bra tankesett. Ja, ja, du må jo tenke sånn. Så jeg har pratet noen ganger med 10 banker, så er det kanskje to som sa ja, og så spiller de to opp mot andre, og så blir det en god deal til slutt. Og det er sånn, bankene er helt forskjellige. Noen, sånn som jeg sa, noen har 2 års løpetid på lånet, noen har 10 års løpetid, hvor må det forhandle, noen har 2% rente, noen har 3% rente, noen har krav til 50% egenkapital, noen krever 30, noen vil kanskje regne inn hele leieinntekten din, noen vil bare regne inn 75% av leieinntekten, noen er kanskje spesialister på hotellvirksomhet, noen er veldig flinke på lån til fiskebransjen, fiskebedsanlegg. Noen er kanskje dødsgode på vanlig bolig. Og i tillegg er det kanskje noen kunder de behandler bedre, sånn som lokale banker som kunne gi lån til folk som bor i den landsdelen. De vil bare på en måte være eksperter på det området. Og så banker er forskjellige. Men innen det banken er det forskjell også. Det kommer helt an på hvilken ansatt du snakker med i banken. Kanskje det er en litt ung sportig fyr som har følt deg i sosiale medier og tenker sånn, faen, han vet hva han gjør, hva skal vi satse på? Jeg kanskje får en litt sånn gammel mann som er sånn, lån er ikke bra, liksom sånn, du. Bank er liksom, du må se på banken som på en måte din viktigste samarbeidspartner. Det er key altså. Og så kan du heller ikke på en måte gifte den banken, for du må, det er litt samarbeid hvor begge skal gi og ta litt da. Og ja, det er sånn alltid vanskelig når renta går i været. Da blir alt vanskeligere Men hva er insentivet til hans unge sporty som ville satse på deg? Jeg har lurt på hvordan det funker. Hva er konsekvensene for han, eller fordelene da, hvis det går bra eller dårlig? Nei, det kommer litt an på hvordan selskapet opererer da. I USA så er det kanskje litt mer sånn bonusstrukturer da. Kanskje de får en bonus for å gi ut veldig mange lån, at de er incentivert til å faktisk gi lån. Kanskje vi, Norge er nok litt mindre det. Du får kanskje mer fast lønn uavhengig av hvordan du performer da. Så kanskje incentiv er bare på en måte å satse på noen fyr som de har litt tro på da. Og da er jo det at de tjener mer penger fordi de gir ut mer lån. Men jeg tviler. Det er nok mest bare det at banken har så og så mye penger de skal forvalte, eller det er så og så mye utlån de kan ligge på da. Og så vil de ha de beste kundene. Så insentivene er bare å tjene penger, og du konkurrerer jo med alle de andre som går inn i den banken og skal ha lån. Så din konkurrent er jo alle de andre som vil låne. Så kanskje du til og med var en god kunde, men akkurat en måned eller en uke, så hadde de 3 andre som hadde masse cash, eller kanskje de hadde supergode objekter de skulle kjøpe, og så nådde du ikke helt opp. Så det også svinger innen de år, eller kanskje neste måned, så ringer han deg igjen. Så, du, den eiendommen der, skulle ikke tatt han likevel?
Og ga godt nå, ass. Ja, ikke sant? Ja, nå var det en annen bank. Ja, fader, ikke sant? Ja. Så sånn, og det er jo privat da, så har vi noe ved til avvikskvoter. Og det er det at banken kan gi utlån utover 5 ganger inntekter, eller 15% av egenkapital. Og det kan gjøre 10% av lånene. Men denne avvikskvoten blir jo nullstilt hver tredje måned. Og den er på en måte egentlig forbeholdt kanskje folk som er single eller samlivsbrudd eller mister jobben og sånne type ting. Men si at i slutten av den tremånedsperioden så ser banken shit, nå brenner vi inn med masse sånne. Vi har gitt ut alt for få. Så er det kanskje mer fleksibel på å gi det ut til folk som på en måte egentlig ikke er laget for den kategorien da. Så skal vi se, nå er det jo nå er det jo ikke så lenge til den blir nullstilt da. Vi er vel i slutten av kvartalet nå, tror jeg. Q4 starter i oktober. Ja. Så ja, bare å søke folkens. Så kanskje de neste 3 ukene er litt lettere. Hvis banken har veldig mange igjen da. Hvis de har gitt ut veldig mange, så ser jeg jo shit, nå må vi ro ned. Så det kommer helt an på. Det er sånne ting som jeg ofte kanskje kan spørre banken om, men det er ikke sånne ting som alle de tenker over en gang, eller er klar over. Så du måtte... Hvis du forstår bank da, fra A til Å, så er det lettere. Og så har du kanskje en klar en deal da, som du kan raskt finansiere og gjennomføre salget på. Kjøpe. Det jeg synes er kult er når du har valgt å bli veldig god på eiendom, så blir du automatisk veldig god på mye annet. Mm. Når tiden har gått, altså når det har gått lang nok tid, og du har bygget opp stort nok. Det er som oss, vi driver med netthandler og markedsføring. Vi kan mye om logistikk, vi kan mye om litt om eiendom med tanke på lager og kostnader og sånt der. Men når jeg startet så hadde jeg aldri trodd at vi skulle kunne så mye. Når vi fremdeles, vi har jo ikke noe erfaring direkte om de andre bransjene. Nei. Vi har ikke drevet med eiendom. Nei. Men vi kan fortsatt en del fordi at man må gå så dypt. Mm. Automatisk så går det bredt. Og det er som er det samme da, at du bare, du går så dypt at automatisk så må du begynne å lære ting om struktur, infrastruktur, kun alt om bankene. Ja. Du kan sikkert mye om rørleger. Politikk. Lokalpolitikk. Så det tror jeg er veldig viktig for folk å skjønne at ikke stress med ting, bare bli veldig god på en ting, og så kommer du til å bli veldig god på mye annet automatisk. Du kan sikkert mye om rør, om mulighet, hvorfor du bør bytte vinduer, opplysning, alt det der, ikke sant? Telagsglass, isolasjon. Ja, det er jo så komplekst det bare kan bli. Mm. Ikke sant? Og det er derfor du ikke får de største winsene kanskje i starten. De må komme senere. Ja. For det du nytter ikke. Med mindre du har sånn dritflaks, men da er det ikke mulig å repetere det heller. Så du må nok tenke litt på dette som alt annet, at du blir bedre jo lenger du holder på. Og det viktigste er å komme i gang da. Ja. Jeg tenker vi kan kjøre på med de spørsmålene vi fikk inn. Kjør på. Jeg har jo noen spørsmål som er, hvordan ser en typisk dag ut for deg? Ja, den er veldig fleksibel. Jeg er noe litt B-menneske, jeg skulle gjerne vært A-menneske, men jeg begynner kanskje at jeg jobber på mobilen i senga. Og så ruller jeg over i kontorstolen og jobber litt der. Kanskje jeg kan ta en løpetur, mens fisken står i ovnen. Så det begynner gjerne på kontoret da, mails, ting og tang. Og så tar jeg kanskje en styrkeøkt ut på dagen, og så tar jeg runde på husene, eller motsatt kanskje jeg går litt på noen hus og fikser noen ting og gjør litt greier, og så tar jeg en treningsøkt. Og så er det ofte kontorgreier på kvelden ettermiddag. Så det er ganske mye jobb akkurat nå da, når jeg skaler opp de 2 nye selskapene. Det er jo mye med jobben jeg trodde, men det er sånn det er. Jeg jobber bra. Mm. Ja. Som Petter hos oss, som jobbet hos tidligere, så sa I'm not afraid of work. Mm. Det er en av de beste quotesene jeg har, for det er sånn. Ja. Man kan ikke være et for jobb hvis man ønsker å... Ja. Og så sier du også at du er... Det er veldig interessant, for du sier du er B-menneske. Jeg sier du ikke står opp 6 på morgenen, men det er ikke det som har noe å si. Holmås, vi snakker jo veldig mye om det. Ja. Sånn, hva er det som egentlig... Hva er det som pusher the needle i business? Hva er det som faktisk gjør at du får... At du vokser da, at selskapet ditt vokser. Er det at du står opp 9 eller 11? Ja, kanskje du får litt sånn fordeler og ulemper, men det viktigste er jo hva du gjør. Ja, det som er deilig med å stå opp tidlig er at du jobber og du er våken og andre ikke er våken. Så akkurat den gir en egen boost da. Mm. Den gang jeg står opp tidlig så er det litt deilig å vite at de andre. Men på en annen side synes jeg det litt fett på en måte å sove litt lengre og så vet jeg at jeg får gjort med en de andre i tillegg også. Litt begge veier da. Det er liksom 8. klasse når du har innlevering i, om 2 måneder så skjer det ingenting. Dagen før innleveringen så skriver du 14 sider fordi du har dårlig tid. Liksom, hvis jeg står opp sent noen dager, så hender det at jeg får til mer enn når jeg står opp tidlig, for du har liksom 17 timer på deg altså.
Ja, ja. Vanskelig å prioritere. Så jobber jeg ofte på kvelden, og da kan du også få ganske sånn arbeidsro. Da. Mm. Folk har lagt seg. Jeg kan ofte sitte litt sånn halv to, og på en måte bare litt sånn transe nesten. Mm. Ingen forstyrrelser. Mm. Den der ikke forstyrer, jeg går på klokka 11 hver kveld. Sånn automatisk, så den sånn, da sitter du bare der og ja, tenker i fred. Da. Du kan kanskje få litt det samme på morgenen. Mm. Hva tror du om rentesituasjonen fremover? Hvis du skal bette? Nei, jeg tipper kanskje vi får en rentehevning til. Det, det jo vanlig begrenset hvor mye husholdninger i Norge tåler. Det blir ganske heavy for folk. Og, selv om ikke folk sier det høyt, så er det kanskje litt sånn skam over det. At det begynner å bli litt tight for mange. Så kanskje vi får en til. Kanskje to er vanskelig. Inflasjon er vanskelig. Det veldig mange ting som virker inn der. Men ja, jeg tipper vi får nedgang neste år, men vi får se. Jeg litt klar for begge deler. Jeg, bare, liksom, jeg har ikke noen predictions på det. Ikke noe, det påvirker ikke meg sånn, egentlig. Eller planen min. Men også sammen med altså, sentralbanken styrer jo kun etter inflasjon. Og det eneste verktøy de har er renta. Og de skal jo egentlig ikke ta hensyn til noen ting annet. Selv om folk går konkurs og liksom folk sliter, og så skal egentlig ikke det ha noe å si. De har ett mål, de har ett verktøy. Ja. Da kanskje politikerne begynner å påvirke. Skal vi ta hensyn til kronekursen? Skal vi liksom, det mange ting da, men egentlig så skal de ikke ta hensyn til det her. Så vi får se. Det blir spennende. Ja, vi får se. Jeg lurer litt på, for det nok en del der ute, jeg tror at eiendom veldig populært, fordi at det liksom, Grant Cardone sa det der at han kan ikke bli professionell basketballspiller. Det går ikke. Men han kan tjene penger, og alle kan tjene penger. Mm. Og de aller fleste har på en eller annen måte et forhold til eiendom, om de leier eller kjøper. Ja. Og hvis de leier, så føler de som, faen, nå kaster vi penger ut av vinduet. Ja. Så man får enten et godt inntrykk eller et dårlig inntrykk. Man får et inntrykk av eiendom. Ja, du kommer ikke unna. Nei, du kommer ikke unna. Og hvis du hadde hatt, si du er 34 år gammel, og så har du 800 000 cash. Mm. Hva ville du gjort? Nei, jeg sier at du kan kjøpe eiendom med 20% egenkapital da. Da kan du jo gange med 5. Kan du kjøpe eiendom for, hvor blir det? 4 millioner. Det er nok til å komme i gang da. Og hvis du er et skikkelig godt kjøp, så burde du jo kunne kjøpe eiendom en gang til om ikke så lang tid, hvis du har kanskje en jobb i tillegg. Så jeg vil jo si at du nesten kan bli økonomisk fri på det, hvis ikke renta er drithøy da. Og hvis du får god kjøp, ikke sant? Kanskje kjøper to gode eiendommer, kanskje kan presse egenkapitalen i 15%, og så skaper du 15% i verdi, så det er en god sum det, altså. Det er ikke nok til å på en måte ikke utvikle det, og så fortsatt skal det. Du må på en måte finne god kjøp for det. Men du må på en måte ikke ha hastverk før du er klar for å kjøpe. Du må bygge kompetansen. For det, du kan også putte disse 800 000 i en dårlig deal, og så tar det 5 ganger så lang tid før du kommer videre fra det. Så jeg kjenner mange unge folk som måtte, kanskje har fått noen kursjonist fra foreldrene, og de har fått noen kapital, og så er de bare dritgir, de skal bare kjøpe en eiendom. Ja. Så det er bare sånn, roer han litt ned her. Sånn, for jeg prater med deg et par minutter, så bare hører jeg at du må bygge opp kompetansen først. Mm. Ja, for å si det tar 2 måneder å bygge opp kompetanse. Ja. Du spar, og så sier du nå at det tar 5 år, for eksempel da, å scale opp til neste eller kjøpe en ny bolig da du, for å bruke 5 år, så bruker du 3 måneder på å kjøpe riktig deal og så har du spart deg 4 år og 9 måneder og så hører du skal måtte komme inn på boligmarkedet du går glipp av leientrett, kanskje prisen stiger 3-4% på den tiden og så tenker du på at toget går da men toget går i det du gjør en dårlig deal så du må unngå de der dårlige kjøpene da kommer du på en måte ikke videre stopp på toget. Mm. Vi har noen flere spørsmål her. Det er noen som skriver beste tips for å komme inn i boligmarkedet. Det er jo vanskelig å komme inn under den egenkapitalen da. Ja. Du kan jo trikse, du kan få selgerkredit, du kan få mer investor. Men alle disse triksene da, er enklest hvis du allerede viser at du kan hva du gjør. Så det er litt sånn, når du trenger det mest, så er det vanskeligst å bruke triks da. Og få på en måte selge med på å gi deg selgerkredit altså selgerkredit er at du har et ekstra lån da som du skal betale til selgeren over tid da eller senere men du får ikke en selger til god til det hvis du er
at når han kjøper din første eiendom, for da kan han tro på det. Han, ja. gjør det til han erfarne investorer som egentlig ikke trenger det. Mm. Og se til for en investor i stedet som skal stille med egenkapital, han gir ikke det til en som ikke kan noe. Så det som måten å få det til på, er ikke tilgjengelig før du egentlig ikke trenger det. Så det derfor det sier til begynnelsen. Og kanskje ikke engang foreldrene dine tror på det. Ikke sant? Hvorfor skal de det? Du har ikke kjøpt eiendom før. Du har bare dritgir da. Så du må komme deg i gang. Altså. Du må spare, det beste er bare å spare så mye penger du kan og ha en jobb med masse med inntekt. I hvert fall i en periode når du skal få lånet. Og så er det din egen jobb da. Og finne en god deal for det. Du kan ikke outsource den prosessen der da. Banken gir kanskje lån fordi du har mye penger eller fordi du har en jobb som gir deg mye. Han gir ikke nødvendigvis til lånet fordi eiendommen er et godt kjøp. Det er ikke jobben sin, nei, banken sin jobb. Det er ikke alle som forstår. Ja. Det virker som at veldig mange unge ønsker ting mer enn de vil til å jobbe for det. Og så blir det en konflikt da, fordi at så svaret ditt var egentlig du må ha egenkapital. Mhm. Og den egenkapitalen, hvis du ikke har en veldig snille foreldre, eller som har masse penger, så må du ut og jobbe. Ja. Og da er det som regel fastlønn eller timeslønn. Ja. Og de pengene må du spare. Du kan ikke gå ut på byen hver dag og bruke de pengene. Nei, nei. Du kan ikke det. Og jeg kunne jo vært, hvis jeg begynte på scratch nå, så kunne jeg jo hente penger, og jeg kunne mixe det til med masse triks og alt mulig da. Men som 18-åring, så kan jeg jo ikke det. Ingen vet hvem jeg er. Jeg kan ingenting, de skjønner med en gang jeg prater med det at han har ikke peiling. Så du må på en måte, du må bare komme deg i gang da. Og liksom, kanskje du må ta noe ekstra jobb i et halvt år eller to år da, i helgen, for å få egenkapitalen eller på en måte inntekten og kunne låne pengene. Men du må bare dra det gjennom denne seies- og startfasen da. Jeg føler vi har svart på veldig mange av de spørsmålene under podden, men her er det en som spør... Har bruk av Twitter/X påvirket businessen? Ja, det har det. Men ikke sånn som kanskje alle tror. Da. Det er jo at jeg tenker på, ok, nå har man søkelys på seg, nå må du gjøre ting enda bedre. Du kan liksom ikke betalt med buksa nede, eller noe sånn skjeletter i skapet. Ja. Så jeg har egentlig bare blitt endret med nøye på ting. Og det er jo altså sånn 12 hus, 50 leietagere, nei, det er mange små ting da, du skal ha kontroll på alt mulig, strøm, vann, reguleringsplaner, godkjenninger, du skal ikke stort på meglene, du må sjekke arkivene, så det er sinnssykt mange detaljer, du skal på en måte være sikker på stemmer da. Så jeg har blitt enda mer nøye på det, og så er det kanskje vanskelig å få alt 100%, men jeg har blitt mer nøye, vil jeg si. Ja. Egentlig det er det eneste. Mm. For det folk, du får mye hater da, og da vil de ta det, ikke sant? Ja. De hater når de snakker om økonomi offentlig. Ja, ja, det er ikke lov. Det er ikke lov. Da skal vi finne og ta noe annet. Liksom. Da må vi ta den. Ja. Det er et spørsmål. Jeg som spør tre tips for noen som ønsker å lykkes innen eiendom, utleie. Hvis du må gi tre tips. Nei, det er jo nettverk da. Omgjør det med folk som har peiling. Du må kunne snakke med dem. Du må bare se hva de skriver og sier. Og, se liksom, på podcast kanskje med Peder Stordalen eller ja. Ivar Tollefsen har vært med i en podcast som jeg vet. Se den. Følg med på Twitter, hva som skrives i Norge. De aller fleste som har lykket seg innom sier jo ingenting om det, de snakker ikke om det. Så jeg har jo 50 mil eiendom. Det er folk som har eiendom for, jeg vet ikke, jeg har porteføljen til Ivar Lem. Han har jo solgt ut litt eiendeler da. Men de har eiendom for 400 milliarder. Og så har de mye låner. Men ikke sant, skulle jeg gjerne hørt på han, men han snakker jo ikke så mye om det. Ja, du må ta de beste som du kan få kunnskap fra. Ja. Og så er det mange gamle, eller ikke gamle da, men eldre eiendom da, som har på en måte ridd denne bølga i 20, 30, 40 år da, hatt rentenedgang og prisvekst og sånn da. Så det finnes kanskje unge folk som har fått det til med vanskelig, eller med, på kortere tid da, eller sånn da. Så du må på en måte se litt i lys av det også. Det er veldig mange eiendomsinvestor som ser smart ut i dag, men de har bare vært eksponert for markedet over tid. Kom tidlig inn liksom? Ja, de kom tidlig inn. Ja. Så det er ikke nødvendigvis et kvalitetstegn, men ja, de har i hvert fall litt peiling da, hvis de har greie på det du følger da. Mm. Ja. Så der vet jeg ikke, var det to tips kanskje? Tredje tips er kanskje å ha det gøy da, med innom, for det er jo ikke, det er ikke lett å konkurrere mot meg som har det gøy, hvis du synes det er dritkjedelig. Ja. For jeg sitter jo og lager supergod annons, og lager hjemmesider, og systematiserer ting, og lager god husordensregler, og tenker hvordan jeg skal pusse opp og være fint, og hvis dette her er kjedelig alt sammen da, så er ikke det lett. Og det er jo, du trenger ikke være best da, for det er mange sånn,
hvis du ser en vareannonse på Finn da, så har de kanskje tatt bilder på kveldstid da, med en mobil på skrått, og så er det pizzaesk på bordet, og så ser det ganske trash ut, så du må ikke være best da, for å kunne skape pengene inn. Hvis du skal virkelig skalere og kjøre på, så må du være helt der oppe. Men det finnes bare bøsse, litt sånn uavhengig av ambisjoner da. Ja. Veldig, veldig gode tips. Og jeg tror man også må vite hva slags persontyp, altså hva slags type personlighet man har. Det virker som at du veldig analytisk, du god i Excel, du nevnte det tidligere, og så kan det hende at det kommer en annen kreativ dude og skal prøve på det samme, men skillsetet han har annerledes, så det virker som at det sånn, det et visst type skillset som, det ikke bare. Ja, ja. Og du har noen som bare sånn, det siste de vil få en telefon på kvelden om at strømmen ikke funker, eller at dusjen tett. Det på en måte sånn, det helt pyton. Selv om du hadde tjent 300 000 i året, så vil ikke ha de to telefonene i halvåret. Jeg hører folk som sier, ja, indeksfond mye bedre for det da, slipper du. Du kan slutte jobben din 20 år tidligere, hvis du klarer liksom et par telefoner, og når du har en grep utenfor, kan du sette vekk den jobben, den forvalter. Men for noen så er det bare helt pyton. Tenk om doen tett, ikke sant? Det, sånn, det handler om å jobbe effektivt, altså jeg gjør ikke alle jobbene selv lenger, men det gjør ikke mer male hus, liksom, eller hvis vaskehjelpen blir syk, så må jeg kanskje inn og skifte på noen senger på en Airbnb-leilighet, sånn, det går helt fint, sånn, det er ingenting jeg kan gjøre alle jobbene. Så vi måtte, du kan ikke ha så mye sånn, du kan ikke ta det så tidlig da. Ja, det er sant. Grant snakker faktisk om akkurat det, han sier, moren han sa til han at når han begynte med eiendom, imagine if someone calls you at night, og så var han sånn, I hope someone calls me, it means I get money in, ikke sant? At det er bare bra at det er mye som skjer, forhåpentligvis. Ja, for det er så mange som ønsker å tjene penger, men de vil ikke betale prisen. Vi har vel en bok her i hylla som heter, hva heter den? En bok om penger. Psychology of money. Psychology of money, og ja. Det handler jo om, altså alt har en pris. Men du vil drive noe, men du vil ikke betale prisen for det. Prisen din nå er jo, du må ha egenkapital, og du må på en måte tilfredsstille banken, men også, det kan at du må ut på natta og fikse et eller annet. Kan være det. Men hvis du ikke er villig til det her, så er det sånn, da burde du kanskje ikke prøve å kjøpe eiendom. Ja, i hvert fall i startfasen da, for da må du gjøre en del selv. Du kan ansette folk når du har en leilighet. Nei, ikke sant? Eller du tjener ikke penger da, i hvert fall. Ja, ja, ja. Jeg føler vi har dekket det aller meste, med mindre du har noen sånne obvious ting som har, hvorfor har vi ikke snakket om dette? Jo, jeg har et spørsmål der. Hva er sånn, hvis vi hadde sett noen nettbutikker, og så ser vi sånn tydelig feil, eller ting du gjør bra med en gang. Er det noen tydelig feil du ser unge gjør? Sånn veldig... Og eldre. Og eldre, generelt. Bare feil. Eller ting de ikke burde, feller de burde unngå. Ja, jeg tror det er ganske mange som på en måte... Det er mange som vil bli rik på eiendom på grunn av prisvekst. De bare skal kjøpe boligen, og så kan stige verdi da. Og det er en fin tanke. Men da på en måte legger du veldig mye vekt på en spådom om fremtiden. Jeg litt mer fan av å se verdiskapning med en gang. Og der må du kjøpe bra eiendom for god leieinntekt. Sånn som du ser i Oslo nå da, så er det mange som skulle liksom ha prisveksten i Oslo, de skulle tjene penger på det, og så bare boom, så går renta i taket, taper de mye penger hver eneste måned, de sponsorer nesten leietagerne, ikke sant? Og så faller kanskje prisen i tillegg, så blir det tatt for begge endene. De tar penger på leia, egenkapitalen forsvinner, tikker vekk, ikke sant? Prosent etter prosent. Så det er greit det, hvis det er businessplanen din, at du skal tjene litt penger på lang sikt. Men jeg veldig fan av å ha noe som bra rett ut av startblokka. Og så kan heller prisveksten være en bonus på sikt da. Og det må du hvis du skal kunne skalere da. Ja, det høres fornuftig ut at du får noe med en gang. Ja. Og så blir det en bonus i enden der, kanskje. Ja, ja. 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 Smart. Yes, tusen takk for at du kom. Hvor kan folk nå deg, se innhold, content... Nei, nå er det ganske mye. Jeg har ikke lagt ut på alle plattformer enda, men Twitter er bra, TikTok er bra. Begynte å legge ut litt på Instagram også nå. Jeg på en måte har lagt ut kanskje de beste videoene der da, så ikke man bare spammer. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle begynne med litt sånn Snapchat og legge ut videoen der da. Kanskje litt på LinkedIn, litt sånn. Samme som jeg legger ut på Twitter. YouTube også skal begynne å legge ut på.
Så det bare følger alt. Kommer masse. Vi tagger deg i caption, så finner folk det. Ja, det må du gjøre. Yes. Altså linktree vet du med alt sammen. Ja. Så hvis de virkelig vil få det til Mainham, så har jeg sånn akademi. Ja. Og den der gratis portefølje eller analyseverktøyet mitt da. Bare bruke. Tusen takk for at du kom. Takk for praten. Ja, veldig hyggelig.